Halla igjen. Nå er vi på Fisketorget, og det er ikke helt uten grunn. Jeg må fortelle om denne engelske forfatterinnen Helen Lowe. Hun reiste Europa på kryss og tvers, men hun mente det fantes bare 2 steder i verden hvor hun virkelig hadde hatt de store opplevelsene i sitt liv. Og det var de store ballsalene i Wien, og så var det på selveste Fisketorget i Bergen. Og hun reiste som sagt land og strand rundt, og hun skrev en bok om Norgesbesøket sitt og om Bergen. Og det er denne boken jeg har lyst til å fortelle dere litt om i dag. Ubeskyttede kvinner i Norge, litt av en titel, eller på engelsk Unprotected Females in Norway. Ja, boken i seg selv er jo rik på spennende skildringer fra Norge og fra Bergen. Og derfor har jeg liksom litt lyst til å gå litt inn i de inntrykkene som de har av Norge. Til å begynne med, så når hun kommer til Norge, så forteller hun: hvor kan du finne et uutforsket og usofistikert land, bebodd med bønder som vet å ta seg av en gjest, men som ikke narrer deg? Svaret er Norge. Riktig nok må de reisende belage seg på å ligge på høy og spise graut 3 ganger om dagen. Men hva gjør vel det i et land med så mye sjarm? Helen og moren hennes reiste alene, da de mente at menn på reise var høyrøstete og bråkete, mens kvinner som reiste sammen, det var mye stillere og roligere og koseligere. Det eneste menn dugde til, mente de da, som de skriver i boken, det var jo rett og slett å bære bagasjen. De 2 kvinnene valgte også å reise lett. Om det var fordi de ikke hadde mannlig bærehjelp, det skal ikke jeg uttale meg om. Men begge reiste kun med 1 bag hver. På 1850-tallet, kvinner på tur med 1 bag hver, det var sannsynligvis en ganske sånn sjokkerende opplevelse. Og det var jo øyensynlig ganske reisevante damer. Med seg i bagasjen hadde de nemlig stråhatter mot solen. De hadde myggnetting, solide skjørt og gode sko. Så de var på en måte rustet for en tur til byen. Ja, de startet ut reisen sin da i Hull i England, og så reiste de til Oslo. Og derfra så gikk jo turen over fjellet til Sogn, og så videre til Bergen. Og endelig i Bergen, som de sier så greit, så slapp de unna denne der evinnelige grauten de hadde spist fra Oslo til over fjellet, og fikk endelig ordentlig mat. Vel fremme i Bergen tok de 2 damene inn på fru Sondtums hotell, som hun drev med sine vakre døtre. Her forteller Helen at frokosten begynte med kaffe klokken 6 om morgenen, og middagen var klokken 8 om kvelden. Og Sondtum har jeg lest fra andre kilder også. Sondtums hotell var et veldig populært hotell, spesielt for engelskmennene. Engelskmennene var også ifølge hun svært populære i Bergen. Hun forteller faktisk at de blir forfulgt på gaten når folk merker at de er engelske. Jeg må få lov å lese et sitat. Folk ser på deg som om du er kongelig, forteller hun. Engelskmennene ble nærmest sett på som lords and masters i Bergen. Og alt engelskmennene gjorde, inkludert det disse 2 damene gjorde, ble imitert av de innfødte. Vel, Helens begeistring var jo stor. Kanskje fordi at de fikk så mye oppmerksomhet, ikke vet jeg. Et annet sted så skriver hun: så vanskelig å beskrive deg, du vakre Bergen. Det finnes ikke noe annet enn deg. Dette var faktisk Helens innledningsord om Bergen i sin reiseskildring. Og etter å ha vært i Bergen i 3 dager var hun like begeistret. Dessuten mente hun at bergenskvinnene var de vakreste i Norge. Noe mange andre også har sagt, inkludert prins Napoleon som besøkte byen i 1856. Og hun ironiserer jo litt over prins Napoleon. Så hun sier, ja, prins Napoleon mente det samme, men Helen skriver da med et lite spark. Men det samme hadde han sagt om alle kvinnene som var i Trondheim, Kristiania, Kristiansand og alle andre byer han hadde besøkt. Det Bergen Helen beskriver er på mange måter en helt annen by enn den vi lever i dag. Både når det gjelder bybildet og innbyggerne. Og dette gjaldt ikke minst byens kvinner. Han forteller at de bergenske kvinnene kledde seg som om de var greske av alle verdens ting. Bergenskvinnene hadde hår tvinnet med fargebånd, og over en hvit skjorte bar de en brodert kappe og stripete forkle.
Og ikke en av kvinnene var likt kledd. Alle var de kledd i forskjellige farger. Eller som hun sier, det ser ut som om noen har bestemt at ikke to skal kle seg likt. Ja, ikke bare var kvinnene fargerike. Det var i det store og hele et fargerikt Bergen Helen og moren fikk besøke. Hun forteller nemlig at selv om det ikke lenger var lov å sette opp trehus i Bergen, var alle husene i byen malt i forskjellige farger. Og utenfor så hang det varer til salgs fra husene, som liksom ga byen virkelig en sånn fargeprakt helt uten like. Ja, mor og datter Lov hadde flere gåturer rundt om i Bergen. Mariakirken, eller Tyskekirken som ble kalt på denne tiden, lo de bare av. Den var like shabby som alle de andre gamle middelalderkirkene i Bergen, mente de. All klippfisken i byen var de derimot svært imponert over. Imponert var de også når de besøkte Bergens museum. Her kunne man nemlig få kjøpe vakre malerier til kun 12 pund stykket. Dessuten var det mulig å shoppe andre fine ting i Bergen, som vakre skinn av reinsdyr og hvitrev. Og dette var også skinn som de da kunne sende direkte til Hull, den engelske byen altså. Ifølge Helen all litteratur og kunst undertrykt i Norge i 1850-årene, og derfor rømmer jo artister og forfattere til Tyskland. Likevel møtte Helen og moren den vakre prestefruen Magdalene Thoresen på en av sine vandringer, og ble litt kjent med hun. Magdalene var gift med prost Thorsen til Korskirken, og var lokalt kjent som en skuespillerforfatterinne. Om Magdalene forteller Helen at hun var en vakker kvinne med sine mørke og uttrykksfulle øyne, svarte hår og klare olivenhud. Og så var hun i tillegg livlig og velsnakkende, så hun var jo en person som ville opplivet selv en salong i Edinburgh, som de sier. Ifølge Helen så var Magdalene lei av Bergen og lei av å bo her. Alt nabokonene gjorde, det var jo å sladre om hun, mens de holdt kaffen klar til mennene hvis de kom hjem fra arbeid. Ja, hva mente så Helen om bergenserinnene? Jo, de så på mennene sine med alt for stor ærefrykt faktisk, som om de var en eller annen form for opphøyet skapning. Vel kunne det være bra for mannen å ha det sånn, men mennene kunne vel egentlig ikke ønske seg en hustru som var tjener, tenkte hun liksom fra sitt engelske synspunkt. De kvinner som måtte arbeide var ifølge Helen oftest hushjelper, og mange av disse kunne man se på fisketoget. De som ville kjøpe store kvanta fisk, de gikk til båtene og kjøpte fisken. Men de som gikk og bare skulle ha til middagen, de gikk og handlet direkte hos selgerne på torget, og der var det et yrende folkeliv. Og til torget kom alle de fargesprakende unge kvinnene, samt tjenestejentene fra rike hjem som ble flørtet med av byens unge og kanskje innbydende menn. Vel, Helen fortalte senere at det kun var 2 steder i verden som hadde gjort et uutslettelig inntrykk på henne. Nemlig ballsalen i rådhuset i Wien og fisketorget i Bergen. Og begge disse stedene var steder som man burde besøke minst 1 gang i løpet av livet.